Ja, det er det vi tenker å begynne å kutte der. Du kan når som helst. Jeg kan godt bare kutte den der. Og så bare... Det er noen som sitter bakom treet der oppe. Kan du flytte på det? Kjønne gang for seg. Ja, så du kan bare gi det kjæretegnet i det andre. Du tar det på en som. Ja, ja, ok. Så hvis vi får ta et par tagninger med en gang, kan vi ikke det? Ja, vi skal stoppe. Start. Alle stille. Turn up. 328, 1. Varsågod. Action. Dere hadde jo også en virkelig... Vi har klart for å prøve. Stand by for rehearsal. Så... Dere generelt så synes dere kanskje dette litt vel oppspilt, ikke sant? Ja. Jeg ser opp på han hvordan han reagerer, for han litt mer tung. Du er vant til å takle det. Ja. Ja. Underneath it, okay. So I told them it takes too long time with the hugging. Yes, so they went faster. So then they went faster here too? Yes. Okay, anyway, was it all right? Yeah. You're quite happy. Yes. Right. Should we go home then?